Jon. Hei. Palme Palmason. Nå har du ikke fornyet sesongkort fra i fjor. Og nå ringer jeg ut. Men dette her går ikke. Du, Palme. Ja. Nå har dere spillerne drevet og solgt sesongkort ved å ringe rundt til masse Stabæk-folk som har hatt sesongkort før. Og det gikk jo ganske bra. Det gikk veldig bra, faktisk. Tror jeg. Var det hyggelig? Ja, veldig hyggelig. Det var veldig hyggelig å få ringe ut og snakke litt med folk. Og dere er jo konkurransemennesker, så dere har jo selvfølgelig hatt en konkurranse om hvem som har solgt flest sesongkort. Og du vant, vet du det? Jeg visste det. Fantastisk. Hva er trikset? Hvorfor klarte du å selge flest? Nei, fy faen, hva skal jeg si nå? Jeg hadde bra, bra team med meg. Vi var et lag, og vi var bra sammen. Er du flink til å overbevise Stabæk-fans? Ja, veldig. Du vet, du får en premie også, og den skal du få nå. Office Team gir en Xbox for jobben. Veldig bra. Tusen, tusen takk. Du får applaus her da. Takk. I morgen skal dere til Trondheim og spille kamp mot Rosenborg. Ja. Hvordan blir det? Nei, det blir gøy, forhåpentligvis. Håpes at vi spiller en bra kamp og... Ja, skal jeg ikke si noe mer. Er du fornøyd med sesongoppkjøringen så langt? Ja, jeg er veldig fornøyd. Synes vi er i bra form og er veldig bra trykk på treninger og kampen har gått ganske bra, så jeg er fornøyd. Rosenborg, der kjenner vi jo noen folk som har vært her før. Janne og Jon Inge Høyland, hvordan blir det å møte de? Nei, det blir sikkert litt rart for det. Det er mye å tåle, men det blir gøy å få treffe dem igjen. Forhåpentligvis så slår vi dem. Og det er veldig mange Stabæk-supportere som, selv om det bare er treningskamp, så er det litt ekstra gøy å vinne nå mot Rosenborg. Ja, så klart. Gjelder det for dere spillere? Ja, ja, alltid. Lykke til. Tusen takk. Palme vant jo på ringerunden når de solgte sesongkort. Fortjente han det? Ja, hvis han solgte flest billetter, så selvfølgelig fortjente han det. Ja, vi skal gjøre det. Så fikser vi det på mailen nå. Ja, da, altså da er det jo... Ja, perfekt. Nei, det er bra. Bra. Hvor mange venner, sa du? Skal vi se hvor er det sitter. Perfekt. Hva sa du? 30, 40, 50 stykker? Ja, men altså, dette er viktig da, så da måste ni fixa ihop det och göra detta så fort som möjligt.